på en del. For nå går vi tilbake igjen til lastebilene våre og vogntogene som står i kø for å bli lasta av godset. Og så nå skal vi regne ut en tilhørende korrelasjonskoeffisienten. Og skal vi regne ut det for dem? Altså regn ut hvor KF er XY. Og nå gjør vi det. Er XY. Og da starter vi alltid med formelen, og som er definisjonen her. Og det var SXY delt på SX gange SY. Hvor SXY. Er det noen som husker hva SXY var fra forrige time? Det var den som vi ikke har noen god tolkning på. 90,8 tror jeg det var, ja. 90,8. Så det betyr at da har vi den som er vanskelig å tolke. Nå har vi en kar nær, men mangler disse to. Og de må vi bare regne ut. Og de regnes ut på vanlig måte, det er hard way, bare å sette inn tall. Nå tror jeg ikke at jeg skal ta og gjøre det. Jeg tror jeg bare skal ta og skrive ned hva verdien er. Nesten sånn i hvert fall. Vi tar, gjør sånn litt glad. Og så var standardavvik. STD-avvik. For det er det vi skal ha her. Og standardavvik, det er det samme som kvadratrota av varians i andre. Enig? Men den der har vi en definisjon av. Den karen her. En som husker definisjonen av variansen, som var vanskelig å tolke. En noen som har definisjonen av variansen i hodet. En som husker det. Først var det 1 over et eller annet. 1 over n minus 1, ja. Og så var det et rart tegn, og så var det sigma, ja. Og hva vil vi summe indeksen fra 1 til n, ja. Og hva skal stå inni der? Ja, det stemmer. Og han sa xy minus x bar opphøyd i andre. Det er riktig. Så la oss ta og skrive ned den samme her for SY. Den er jo enkel, da. For det blir jo bare samme greia en gang til. SY i andre. Og det er det samme som 1 delt på n minus 1 ganger summe 1 til n av YI her, da, selvfølgelig. Y bar i andre. Og så setter vi inn tallet. Her har vi SX for eksempel. Og så setter vi inn tallet, sånn som dette. Og får 9,3. 9,73. Det kan hende dere synes det her er litt vanskelig, og hva er det som skjer mellom her? Jeg liksom, jeg gidder ikke gjøre alle detaljene, men det her skal vi hjelpe dere veldig mye med på øvingstimene. Det er derfor vi har 6 øvingstimer i uka, og har dere trøbbel med det her, møt opp på øvingstimene, så skal vi sitte sammen side om side og gjøre det i detalj sammen. I eller hjelpe læreren sammen med dere. Og så setter vi inn den andre. Det blir jo akkurat samme metoden da. Det er først formel, og så tall, og så prikk, prikk, prikk her, og her skriver vi øvingstime, skulle jeg nesten til å si. Her. Øvingstime. Og så blir det her 9,77. Så at det er en strek foran og en strek bak, for det her er mellomregning.
Ok. Og nå kan vi sette inn tall. For nå blir tallet her 90,8 delt på 9,73 gange 9,77. Og det er lik. Da, sånne ting er det vi vil dere skal ha greie på kalkis. Og da gjør vi det sammen. Så dere som har kalkis med dere, ta noen på, så gjør vi det her sammen. Nå skriver vi det her. 90,8 delt på parentes. Delt på parentes. 9,73. 9,73 gange 9,77. Jeg vet ikke hvordan kalkosten dere ser, men den parentesen der og den parentesen der er helt avgjørende å ha. Du må ha disse parentesene der, i hvert fall på Google, og det tipper jeg at en del av kalkosene må ha. Hvis dere ikke har sånn etasjestillere da, på brøkka. Hvis vi tar to decimaler, tilnærmer lik da, 0,96. To strekk foran og to strekk bak, for dette er sluttresultatet. Dette her er et annet tall enn 90,8. Dette her er et tall som er nære 1. Og hvorfor er det her nære 1? Jo, hvis vi ser her nå, så har jeg plottet den figuren her, som også dere har i kompendiet. Hvis alle slår opp på kompendiet, hvordan sier hva det vi snakket om her? 49 kan alle slå opp på. 49. Og da har vi den grafen der, på side 49. Og det vi ser er at hvis vi tar en linjal, og det kan dere også gjøre hvis dere har en linjal, og så tar dere og tar den beste linja mellom her. Jeg skal prøve så godt jeg kan på tavla, og det er variert suksess på, altså, men av og til kan det gå. Så noenlunde der. Prøv å ta den beste linja som passer best der nå, og alle kan bare ta opp linjalen og skrive rett inn i kompendiet på side 49. For det som er hovedpoenget her, det er at vi ser at dette her er ikke så veldig langt fra en rett linje. Selvfølgelig hvis x-en her, som vi ser her nå, som er antall vogntog, og her er ventetid, altså i timer, så er det mange vogntog, for eksempel, hva vi skal ta da? Ja, for eksempel 30 her nå, så er det veldig lang ventetid. Og disse her ligger ganske nærme en rett linje. Og da spør jeg spørsmålet deres. Og hvis dere greier å svare på dette her, så har dere forstått egentlig hele greia. Dersom, sa linja, sa prikkene her, hypotetisk sett, hadde ligget akkurat på linja her, slik at nå er det bare nære, ganske nære, men la oss si at alle hadde ligget nøyaktig på en linje her. Hva tipper dere at verdien for korrelasjonskoeffisienten da hadde vært om alle hadde ligget på linje? Nei, det er ikke null. En, ja. Det er det, ja. Med andre ord, dersom korrelasjonskoeffisienten er 1 blank, så betyr det geometrisk sett at alle prikkene ligger på en linje. Det betyr at antall vogntog og ventetid følger hverandre akkurat lineært. Det betyr at er det dobbelt så mange vogntog foran deg som i går, så er det dobbelt så lang ventetid. Og det er jo rimelig, ikke sant? Ja.
Så det tolkninga av korrelasjonskoeffisienten. Ok, ja, hva tolkninga? Jo, det i hvilken grad ligger punkta på en rett linje. Det en så god setning, og det skal vi formulere. La oss se hvor vi skal formulere det her. Skal vi formulere det sammen, for det står ikke i kompendiet eksplisitt. Jo, kanskje. La oss slå opp på side 51. Står opp på side 51, og så ser vi, der har vi korrelasjonskoeffisienten. Der har vi kanskje litt plass hvis vi ikke har skrevet ut alt sammen da. Og så sa vi at den ene var lett å tolke, og den andre var vanskelig å tolke. Altså at den her, den her er vanskelig å tolke, og den her er lett å tolke. Men nå kan vi være mer presis. Hva er tolkninga da? Ja, hvis det er så lett å tolke, hva er tolkninga? Rx i tolkning, et mål på i hvilken grad x og y, observasjonen x og y, ligger på en rett linje. Et mål på i hvilken grad x og y ligger på en rett linje, det tolkninga av korrelasjonskoeffisienten. Tolkning av korrelasjonskoeffisienten, i hvilken grad x og y ligger på en rett linje. Kommentarer. Og nå jeg fortsatt på side 51. 1. Korrelasjonskoeffisienten er det vi kaller normalisert. I dette tilfellet, og det normalisert betyr at det har det ligger innenfor et normalisert i forhold til et eller annet, og i forhold til et eller annet er det vi skrev her i forhold til de tilhørende standardavvika. Så korrelasjonskoeffisienten kan aldri bli større enn 1, eller aldri bli mindre enn minus 1. Hvis du får et annet tall for korrelasjonskoeffisienten som blir større enn 1 eller mindre enn 1, da er det feil. Det er faktisk en test, da vet vi at vi har gjort noe galt. Enten feil på kalkisen, eller skrevet en feil, eller gjort noe som er feil. For den er alltid sånn at den ligger der. En annen fordel med korrelasjonskoeffisienten er da at den er enhetsuavhengig. Her er det noe, her betyr det at 90,8 det er egentlig antall timer, og det her var egentlig kvadratrota av timer, og det her var kvadratrota av timer, det som er her nå. Slik at da vil akkurat den kansellere. Men det eksempelet her var litt vanskelig, så la meg ta et annet eksempel som illustrerer det samme. La oss si at dette her dreier seg om penger. I stedet for logistikk, så dreier det seg om penger. Og hvis det her var for eksempel dollar,
at de kan regne korrelasjonskoeffisienten til to observasjoner til New York-børsen mellom en aksje X og en annen aksje Y for å se om det noen sammenheng mellom aksjene. Det et typisk eksempel. Og så regner ut en tilhørende korrelasjonskovariansen og så blir det typisk dollar for det driver de på USA med dollar selvfølgelig. Så da blir den størrelsen her i dollar. Men hvis vi deler på dette her en tilhørende standardavvike, altså en tilhørende spredning, så blir det liksom dollar her, og så dollar nere, og så stryket den mot hverandre, slik at korrelasjonskoeffisienten blir den samme, uansett om vi har regnet alt sammen til euro, kroner, eller dollar. Fordi at hvis den har en benevning, så har disse to der tilsvarende benevninger til sammen, på en sånn måte at det kansellerer. Slik at når vi regner ut den brøkken her, så vil alltid benevningen kansellere. Det betyr at det vi ender opp med, er bare et rendyrket tall, uten benevning. Derfor er RXY enhetsuavhengig. Det er bare et tall som er nærme 1 eller ikke nærme 1. Som er nærme minus 1 eller ikke nærme minus 1. Det er en av fordelene som denne har, men som ikke den der har isolert sett. Også hvis vi ser på det der eksempelet med en skoleklassen på 12 skoleelever, så regner vi ut... det var variansen det, så det kan vi bare glemme. Men hovedsaken her er det at siden vi, det her er en brøkk mellom to størrelser, eller tre størrelser blir det da, som er sånn at benevningen dollar og dollar kansellerer. Så er dette her et enhetsuavhengig, altså det er, om vi hadde regnet ut en korrelasjon der, for eksempel, i stedet for timer, så regner vi sekund. Det kunne vi gjort. Hvis det er 10 trailere foran det, så er det 5960 sekunder ventetid. Det er godt da. Men da har du fått et annet tall her, og annet tall her, og annet tall her, om du har regnet i sekund. For at hvis du to timer ventetid, så er det mange tusen sekunder. Så du har fått annet tall. Men hvis du har regnet ut den brøkken, så har du fortsatt fått 0,96, selv om du regner i sekund. For sammenhengen mellom X og Y er jo den samme, uansett om du velger å oppgi ventetiden i timer, eller om du velger å oppgi det i år eller sekund, så er liksom korrelasjonen den samme, for er det mange trailere foran, så er det lang ventetid. Og ventetiden er det den er, uansett om du velger å oppgi ventetiden i timer, eller velger å oppgi ventetiden i sekund. Og det er det som er fordelen med en sånn korrelasjonskoeffisient som det her, er det at uansett om du velger det ene eller det andre, så blir dette svaret det samme uansett. Mens den karen her isolert sett som er vanskelig å tolke, den er helt avhengig av om du regner det ut i sekund, eller år, eller timer, eller hva som helst. Så det er kjempemange fordeler med å bruke R-en, korrelasjonskoeffisienten, fremfor sjakaren her, isolert sett. Hvis R er nære 1 da, man vil si at den var akkurat 1, så sa jeg at da vil disse prikkene her ligge akkurat på linje. Hvis du har store X'er her nå, her er X stor, la oss si det, er det forbundet med store eller små y? Hvis du har store X'er, her er stor, og her er liten. Right? Liten X. Og her har vi... Helt her nede så er y'en liten, og helt her oppe så er y'en stor, og her oppe er den veldig stor. Så store x'er, altså mange vogntog foran, er det forbundet med store y'er, altså lang ventetid, eller små y'er, kort ventetid?
Er det stor der, så er det stor der. Altså stor, stor. Så hvis vi gjør det veldig enkelt, så har vi da stor, stor. Altså stor x gir stor y. Eller sagt på en annen måte. Hvis det liten x da, blir store liten y. Liten. Så det liten, liten. Det helt rett. Dersom korrelasjonskoeffisienten minus 1. For det var jo det andre ene ytterpunktet, sant? Da var du helt her. Det andre ekstrempunktet. Hvis Rxy er der, hva kan vi si da? Hva tror dere skjer med en linje her da? For da er det også en linje. Men i stedet for akkurat en oppoverlinje, så får vi da kanskje akkurat en nedoverlinje. Slik at hvis korrelasjonskoeffisienten er negativ, ja, la meg bare helt bra, og la meg tegne en figur her, en liten figur. Bare for å, hvis du har y her, og ta et annet eksempel da. Hvis du har et annet eksempel, så har du kanskje en nedoverlinje. Så det betyr at hvis vi har her stor x, og her liten x, og så liten her nede, og så stor her oppe. Hvis det nedoverlinje, og så x-en stor, for eksempel her, noe sånt som dette, y-en tilsvarende y stor eller liten, når du har en stor x. Hva med y-en? Liten, ja. Det er rett. Så her, hvis det stor x, så liten y. Eller omvendt, hvis det liten x, så stor y. Altså stor, liten, liten, stor. Altså, det her betyr en sterk positiv korrelasjon. Det vil si at store x hører sammen med store y. Så det jeg sier her er en litt kort versjon, da. Eller vi kan ta minus 1, for det er det vi snakker om nå. Det er ikke det jeg står her, det. Minus 1. Det en negativ korrelasjon. Om en negativ korrelasjon, så mener vi stor, liten, liten, stor, altså miksen. Mens er det positiv korrelasjon, og ekstrem positiv da, som 1, så det stor, stor eller liten, liten. Da det samme som hører sammen. Og hvorfor det sånn? Jo, det kan vi bare tegne opp en linje, positiv eller negativ linje, så skjønner vi det. Stor x, mange trailere som står i kø, er klart det blir stor lang ventetid. Også x-en og y-en, antall vogntog og antall ventetimer, er positivt korrelert. Det betyr stor x, mange vogntog, lang ventetid. Klart det sånn. Så disse to positivt korrelert. Med andre ord, stor, stor, liten, liten. Her, omvendt. Dette er jo fullt mulig. Så uten å se i kompendiet, bare tenk dere om utifra det vi har sagt nå. Hva slags tolkning er dette her? Hva dette betyr? Ingen sammenheng. Ingen sammenheng. Altså det ingen lineær sammenheng. Det skal jeg komme tilbake til ganske snart. Ingen lineær sammenheng mellom x og y.
ingen linjær sammenheng mellom x og y. Og mistenke om at akkurat mellom her kommer utenfor videoen. For her går streken, og det går vel akkurat. Ingen linjær sammenheng mellom x og y. Er dere som vet hva linjær betyr? 10 sikkert alle har hatt mattekurser med meg, men det er rett linje. Rett linje. Så der er ordet linjær. Så det er ingen rett linjesammenheng mellom x og y, når den er lik null. For det, at, det her er jo et mål på om det ligger på rett linje. Men det kan jo godt være en sammenheng mellom x og y for det. Det kan godt være en komplisert sammenheng mellom x og y, men det eneste vi kan si er at det er ingen rett linjesammenheng mellom x og y. Men det kan godt hende at x og y er korrelert på en helt annen måte enn rett linje. Det kan godt hende. Det kan vi ikke si noe om. Men det vi kan si noe om, det er dersom denne er lik null, da vet vi at, i hvert fall at det ikke er rett linjesammenheng. La oss ta noen eksempel. Slå opp på side 52 alle sammen i kompendiet. 52. Og på side 52 da er det skrevet ned 6 figurer. Og det oppsummer litt av det vi har sagt nå. Hvis vi ser på den første her, altså denne figuren her, øverste venstre. For det første skal vi høre noen par ja- og nei-spørsmål. Ligg de observasjonspunktene nær, x og y, ligger de så noenlunde på en rett linje, ja eller nei? Ja. Og det ser vi, og den tilhørende korrelasjonskoeffisienten er 90, altså det er ganske nære. Det er ikke helt rett linje, men det jammer ikke så langt unna. Det er spørsmål 1. Spørsmål 2. Er det en rett linje med positivt eller negativt stigningstall? Altså positivt eller negativt stigningstall, det betyr om linja går opp eller ned. Det er negativt stigningstall, ja, det er helt rett. Med andre ord, når linja går negativt nedover, da er det minus foran der. Så den x og y'en som den der beskriver, det er to observasjoner som er negativt korrelert. De er ganske nære en rett linje, men ikke helt. 0,90 er jo ganske nære. Og da spør jeg spørsmålet, x og y'en er korrelert på en måte at liten, liten, stor, stor, eller miksen? Samme eller miks? Miksen, ja, det er rett. Altså stor og liten, de omvendte hører sammen. Miksen hører sammen. Skal vi se, der er vi. For det er negativt, altså ganske nære minus 1, så stor, liten eller liten, stor. Og det ser vi jo utifra den linja her. Neste. Her, den her nå, den er litt vanskeligere, synes jeg. For det at det her er ikke noe tydelig, her er ikke noe tydelig mønster. Og hvis du er skikkelig godvillig av det, så ser du kanskje at vi kan trekke en linje her. Men 0,50 er sånn midt på treet, bokstavlig talt. Men det er fortsatt negativt, ser vi da, så vi forventer en negativ trend. Altså, vi forventer at miksen stor, liten eller liten, stor. Og her er det bare, ja, om ikke kaos, så i hvert fall ikke noe spesielt rett linjesystem. Og da er vi her. Det kan hende at det er et system der. Men det vi kan si, det er at det er i hvert fall ikke et rett linjekorrelasjon. Det er i hvert fall ikke et rett linjesystem mellom x og y. Så la oss se på den karen her. Oi, sånn. Ikke sikkert greit, da. Der kommer. Den er jo enkel, da. Da ser vi at alt sammen ligger på rett linje. Og da er vi her. Og det er en blank, så her ligger det faktisk på rett linje. Og dersom det gjør det, så kan vi faktisk få en matematisk ligning for det her. Er det noen som husker det? Hva er den generelle ligningen for rett linje fra matta? Ta det bare som digresjon.
f av x, eller y om du vil. Kan generelle, generelle formen på en linjær linje. Ax pluss b, ja. A ganger x pluss b. Da er a og b koeffisienter, det er rett linje. Hvis a'en er positiv, går linja opp eller ned? Opp, ja. Det er helt rett. Så det er... Så når korrelasjonen er akkurat en blank, da kan vi finne en rett linje for det. Men hvis korrelasjonen er akkurat minus en, da kan vi da finne en rett linje for det? Ja, det kan vi. Og så er det noe midt imellom. Greit. Ja, så en ting til som jeg har lyst til å si litt om. La oss se igjen på den figuren der. Og da har vi x og y. Så fant vi ut at standardavviket, det var ca. 9,73 og 9,77. Og hvis standardavviket er veldig stort, så skal vi ikke ta diskusjonen i forhold til hva, men sier at det er stort i forhold til et eller annet, så er det et mål på disse her. Altså hvis vi tar den forskjellen her, for her har vi et visst avvik, og så kvadrerer vi det, tar de andre, altså avstanden derifra til snittet, og si at det her er... Men tenk på om noe. Nei, det er ikke helt rett sagt. Det er ikke helt rett sagt. Men tenk på om. Ja. La oss si det at gjennomsnittet, her nå, det fant vi ut var 9,2, tror jeg det var. La oss si at gjennomsnittet på y-en, y-bar, er lik 9,2, tror jeg det var. Stemmer det? Er det noe sånn bekreftet? Var det på sentralere oppgaver? 9,4, ja. Ok. La oss si det at det snittet er her da. La oss bare si det. Y bar er lik 9,4. Så SY da, variasjon, eller standardavvik, eller variasjon, er da et mål på hvor mye avvik er det. Her har vi litt avvik fra snittet. Her har vi litt større avvik fra snittet. Her ligger nesten på snittet. Her er det sånn, og her er det mer. Så det vi gjør, vi ser at hvis alle hadde ligget på en linje, og det gjør du ikke selvfølgelig, da, men hvis alle hadde ligget på en linje, slik at det bare blitt flatt, alle ligger på linja, hva kan vi da si om standardavviket eller spredninga? Hvis alle hadde ligget på en linje, da hadde det ingen spredning. Så spredning er et mål på avvik fra snittet. Standardavvik, eller om du vil varians da, er et mål på i hvor stor grad avviker verdiene fra gjennomsnittet. På samme måte så hvis vi tar alle dere og sier at gjennomsnittshøyden her er 1,75, og hvis det er veldig mange som er 2,10 eller veldig mange som er 1,50, så er det stor spredning. Da er det stor avstand mellom folk som, i forhold til normalen eller snittet som er 1,75. Så da er det stor spredning. Men hvis alle ligger på 1,75 pluss minus en centimeter, da er det veldig liten spredning. Da ligger alle omtrent på gjennomsnittet. Da er variansen eller standardavviket veldig lite. Så det variansen, eller standardavviket, da, er et mål på, det er i hvor stor grad ligger verdien langt unna eller nære snittet. I hvor stor grad er høyden til hver enkelt person, ligger det nære snittet på 1,75 centimeter, eller ligger det langt unna. Slik at hvis du har veldig mange sånne lange streker, da har du stor spredning. Hvis du har veldig mange små streker,
så har du liten spredning. Hvis du har noe midt imellom, så har du midt imellom. Med andre ord, dette er mål på spredning, altså et spredningsmål. Snittet er et mål på sentrum, tyngdepunkt om du vil. Eller gjennomsnittet, skal jeg ta og si. Det er et mål på gjennomsnittet. Det er kanskje trivielt da, men det er et mål på tyngdepunktet. Slik at det vi sa innledningsvis i dag, som jeg visket ut da, det var da at det er tre forskjellige hovedstørrelser i kapittel 1. Er det noen som lyst til å rekke opp hånden og si hvilke tre det var? Nå sa jeg det både i går og i dag, så jeg håper dere husker det. Og i dag er det med lyd. Og jeg skal hjem og lage øving 1 etterpå. Er det noen lyst til å rekke opp hånden? Der var det noen som rekke opp. Lokaliseringsmål. Lokaliseringsmål. Spredningsmål. Spredningsmål. Og samvariasjon. Det var de tre. Det er helt rett. Hvis dere husker på det, de tre størrelsene, og vet noen eksempel på det, og så forstår du tolkningen av det, hva det betyr, da har vi kommet fryktelig langt. Ok, da tror jeg bare vi gir oss her, og så snakkes vi i morgen på forelesningen.